det er veldig hyggelig sånn hvis man hvis jeg går på Kolbotn torg eller mm. så er det alltid noen som kommer og liksom sier hei og det er veldig koselig. Ja. Hvordan var det barnedykken og teater? Ja, Opal gikk jeg på. Ja. Så der har jeg jo vært med I to produksjoner. Ja. Jeg tenker at det jo en veldig fin, veldig fin start. Mm. Men jeg savner jo liksom litt, jeg synes det veldig gøy å komme tilbake og lage, jobbe mer med musikaler og musikteater da. Ja. For kom... barn og ungdom å måtte sørge for at noen kan ta opp erven.